Hvordan blir man egentlig den beste utgaven av seg selv? Jeg tror det aller viktigste at du finner noe som genuint interesserer deg. Det for det virkelig da du kommer til rette, og du får muligheten til å utvikle deg, både profesjonelt og som individ. Og det noe som har vært utrolig viktig for meg. Jeg heter for Kristian Haugen, var trainee hos BEWI, og har jobbet i BEWI siden jeg gikk på ungdomsskolen. Og i dag så er jeg ferdig med å avslutte masterstudiene mine ved Handelshøyskolen BEWI i Oslo. BEWI har hele tiden gitt meg muligheten til å kombinere studier og jobb, og for øyeblikket så er jeg på et internship i Nederland, hvor jeg har fått muligheten til å praktisere den teorien som har tilegnet meg gjennom studiene. Med en hektisk hverdag bestående av jobb, skole og et sosialt liv, så er det utrolig viktig å ta seg tida til å hente seg inn igjen. For meg så har det alltid vært gjennom å ta lange løpeturer i skog og mark og fjell, og det er på de her turene jeg får muligheten til å finne løsninger på problemer, og ikke minst holde fokuset mitt opp. Det som gjør BEWI til en så bra plass å jobbe, er at vi hele tiden ser fremover og ser etter løsninger. Til også finnes det ikke noe hierarki eller tunge arbeidsprosesser. Vi er typene som bretter opp ermene og tar fatt på de problemene som ligger foran oss. Det er denne mentaliteten som har gitt meg mulighet og rom til å utvikle meg og ta ansvar fra tidlig av. Og det viser for meg at alt er mulig så lenge du er engasjert og interessert i det du holder på med.